Dette en tippeliga-arena. Det ute dasserer. Ikke an å vaske nevene etter du er på do. Men det er bare en bekreftelse på hva vi snakker om her. Ifølge Knut Vespestad i Måkeberget har det skjedd fint lite siden 1920. Nå er det offisiell åpning. Og da sa de i spikeren, eller roporten som var på den tiden da. Og så tar vi 3 ganger 3 rungende hurra for de kommunale autoriteter. Det er så viktig, for vi har ikke gjort en drit etterpå. Haugesunds ordfører Petter Steen er på vei med løfter om ny stadion. Denne stadion her skal bygges om. Men altså, vi skal ha gode forhold både for fotball og friidrett. Og det er en nøtt. Men Vespestad tror det ligger noe annet bak ordførerens lovnader. Det er tribunen her kommer alt. Og det er snart valg.